Hallo, og velkommen tilbake til en ny vlogg på kanalen. I dag skal jeg i bakken med guttene. Emil Hustoft, Tobias Høgås, Kristoffer Sjøvold. Det er helt sinnssykt fint vær. Så nå er han Tobias på tur, så jeg må bare kleppe meg kjapt. Få i gang dagen. Ja, det her tror jeg kommer til å bli en knall bra dag. Så, klep på seg nå, så opp i bakken. Sånn der, da var vi klar. Her er nye staver, for jeg var så uheldig å knekke dem her om dagen. Ok. Faen, jeg skulle... Neida. Skal jeg... For nå hoppet var litt sånn snydd på. Så jeg blir jo mest litt fart, og så orker jeg ikke å trykke det. Skal jeg heller kjøre på kulen da, at jeg hekt mist? Ja! Ja? Gikk det? Faen, nei! Hva er det? Nei! Hæ? Prøv igjen! Nei, faen. Du mistet noe annet. Nei, jeg mistet ikke noe sånn rett. Jeg gjorde på en måte det, jeg mistet en del av livet mitt. Hva skjedde? Hvis du hadde hørt nøye, så hadde du hørt det. Ja, nei, jeg hørte ikke. Nei, faen. Hva skjedde? Jeg landet opp på staven med en knakk. Nei! Sånn også, så gikk ikke det der som det skulle. Her ligger jo faktisk staven. Jeg skulle ta en hekt mist. Det ble hekt til siden. Oi! Og knekk staven. Så det var ikke helt optimalt. Men nye, like staver. Bare litt nyere modell. Så stolt på det. Nå har vi Tobias der. Se på været. Helt nydelig vær. Så nå er det faktisk bare å komme seg opp i bakken og få på noen triks og forskjellig. Good morning, my love. How do you feel? I see. Oi, musikk i bakken. Har du ikke kommet deg opp enda? Nei. Nei. Jeg hadde ikke stress. Nei, jeg skjønner. Jeg tror det blir en jævlig bra dag. Jeg tror jeg går. Skal vi starte med å se? Skal vi bare ta med opp med en gang? Ja, jeg tror det. Skal vi ha spade? Ja, det er bedre å gjøre det nå, liksom, en gang. Ja, så er det bra. Så vi har spade da, og... Ja. Nå er jeg sikker. Nå skjøper jeg. Ok, men hva? Også en vanlig spade? Ja, jeg tror ikke. Jo, jeg tror kanskje det. Men en... Skal vi ta den? Ja, du kan. Skal jeg ta den selv her? Jeg tror vi ikke slår. Ja, det er jo bra. Ok, da er vi kommet til bakken, som dere ser. Og kanskje ikke så vanskelig å se det. Veldig fint vær. Og... Veldig varmt. Veldig varmt, ja. Shapespade, spade. Emil. Ja, skal opp og ordne litt før vi får kjørt litt på det her gode vinterpåskeføret. Så det blir deilig. Så jeg bare henger med. Jeg
sola er fremme. Ja. De skal kjøre ski og snowboard. Ja. Kanskje ta en liten snurring. Ja. Og en grab. Ja. Snart sommer og påske. Sent. Sommer og påske. Og året. Og året. Snart året. Snart året. Det er faktisk bare stay tuned for, for det blir... Der blir det masse grabs. Ja, der blir det masse grabs og rails og ja. Gutter og... Kanskje noen jenter og noe... Alkohol. Ja, det, nei, det sånn holder ikke vi på med. Nei, sånn gjør ikke vi. Vi er jo toppidrettsutøvere, så sånn gjør ikke vi. Men... Det kommer. Slutten av mars. Nei, midten av mars. Midten av mars. Midten av mars. Det er det året. Så det kommer vlogs derifra. Bra, Emil. Ja, bra. The team I'm assembling, you trembling, we in a circle huddling, fumbling, we coming and tackling your empire, it's Robert crumbling, one nine, huh, shit is humbling, I'm a fucking jumbotron, juggernaut, you a jeep, no you're not, new balloon, watch it concave on a skateboard, don't do surfboards, I don't ride waves, been around forever, Murray's pomade, nigga. Det här begynner att bli något bra. Ja, men jag tror faktiskt det är bättre att det bara är sån här. Nice. Hei, Thomas. Som okay. Sikkert sagt for tredje gang så er vi i bakken. Men nå har dere sett at vi har holdt på å bygge, og bygge, og bygge, og bygge. Så nå er vi snart... Vi har bygget. Så nå er vi snart klar for å kjøre. Drekke litt, først kanskje. Og så ut av shred. Få på noen triks. Guttene er her. Thomas på kamera. Åh, jeg slo i skjeferen. Ja, der. Der, der er det. Kristoffer, Emil, Tobias. Og da er vi akkurat der vi skal være. Da får jeg vel kanskje. Jo, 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 jo. Og så er det Thomas bak kamera, som jeg sa i sted, men han vil ikke filme, sier du? Likt at du tok bøffen snart. Ja. Skal jeg prøve? Ja. Jeg prøver en runde da. Ja. Jeg burde få strømme av det her. Niggas like, act your age till you trippin'. Pushing 30, but the skin say different. Well, if I act my last deal, I'm probably 12. Niggas on, niggas set up live, then they hurt they self. Niggas cheddar bob, foot is on the gas. I ain't letting off, every car's gas. Pissing Greta off, and they group B and the leather soft. And I knew the cow when he better off dead.